skal fortelle en historie fra Spanias land. Om hva som skjedde der nede med norsk sjømann. Han gikk på land i Bilbao for å finne seg et lekkert hjem. Men for natta var om jeg kan du tro han ble veldig lei. Han møtte mamma sønn og var svær som et land. Hun tok han i sitt fann og han ropte i Jesu navn. Vær så snill, slapp meg fri. Det var ikke sånn det skulle bli. Det var jo magen den serien jeg skulle ha med ro og lurt meg i styr. Men det hjalp ingenting, mamma sa han, hun var temmelig bestemt. Med sine 150 fikk hun han også beklemt. Han sprella med armer og bein for å komme seg vekk. Men hun var sterk som en bjørn og holdt i både klemme og skrekk. Han møtte mamma sønn, hun var svær som et løgn. Tok han i sitt fann og han ropte i Jesu navn. Vær så snill, slapp meg fri. Det var ikke sånn det skulle bli. Det var jo mange danser inne jeg skulle ha, men hun har lurt meg fri. Og hun var svær som et land. Og tok han i sitt fang og han ropte i Jesu navn. Vær så snill, slapp meg fri. Det var ikke sånn det skulle bli. Det var jo mange danser inne jeg skulle ha, men hun har lurt meg i styr. Ja, du kan banne på at denne visa er helt sant. Ta den med deg når du drar fra land til land. Vær forsiktig med mørke danser inne der du går. Du kan betale for en ting, men en annen ting er hva du får. Han møtte mamma sønn, og hun var svær som et land. Tok han i sitt fang, og han ropte i Jesu navn. Vær så snill, slapp meg fri. Det var ikke sånn det skulle bli. Det var jo mange danser inne jeg skulle ha, men hun har lurt meg i stryk.